Og Spellemannsprisen i klassen pop går til Olav Stedje. Gratulerer. Jo, takk for det. Du, juryen har blant annet selvfølgelig lagt vekt på din vokale stemmeprakt og den måten du behersker din stemme på. Men det er jo ikke til å komme utenfor at de også nevner dette med at du var en slags pionjer med å bringe nynorsken inn i popmusikken. Ja, jeg gjør ikke det for at jeg, for å være noen pionjer, for å si det sånn, da, men det var jo mer for at det er mitt eget språk, det er naturlig for meg å synge på nynorsk og sånn. Jo, men tidligere så var det vel ikke så svært vanlig, uansett hvor man kom fra, så gikk det på engelsk. Det gikk vel på engelsk for lenge siden, egentlig, ja. Jeg kan jo kanskje nevne en døme at for eksempel titellåten til første LP-en min, da, Ta meg med, den ble først skrevet på engelsk. Det var Svein Dag Hauge som laget den, og jeg og han spilte i et lokalbane oppe i Sogn. Senere så fikk han da norsk tekst og titel og... Det var da det ble en hit av det. Ja. Ja. Og når det gjelder dette samarbeidet med Svein Dag Hauge, så han, dere har da tydeligvis jobbet sammen i mange år? Jo, vi har jo da mellom inn der. Sånn. Han har jo produsert alle platene mine og skrevet både tekst og melodier. Og. Men du skriver en del tekster selv også? En del og en del. Jeg har skrevet noen, ja. Ja, og det er på, etter hva jeg forstår, på rent... Da bruker jeg sogna, eller sånn, ja, mer uforfalska sogna-dialekt, sogna-maul. Ja, men hva skal vi nå få høre? Nå tenkte vi å ta en som heter Tia Renn, og det er også Svein Dag Hauge som har laget melodien, og Ivar Dyrhaug har laget teksten. Ja, og det er ikke hvilket som helst komp du har med deg? Nei, det er Lava. Ja, flott. La oss få høre det.